Hallo! Ok, så. Jeg sjekket inn på hotellet i går her fordi at jeg skal nå på Lyko med Birgine. Og jeg skal få min første facial noen gang. Åh, så gud. Jeg er veldig, veldig trøtt. Men det blir veldig gøy. Åh, herregud, kan ikke se sånn ut. Ja, jeg får ta en frisørtime mens jeg er der. Jeg vet ikke faen uansett. Men det blir veldig koselig. Meg og Birgine gjør på en måte... Det vi pleier å gjøre sammen er på en måte sånn... Hei! Unger, bikkjer og mas. Så nå er det veldig koselig at vi bare vi to på en måte skal gjøre det vi pleier å gjøre. Vi pleier jo ikke å ta facials. Det gjør vi ikke. Men du har sett. Det blir koselig. For den nye Lyko-butikken i Karl Johan. Se på den krøllete senga. Altså når jeg sover, så er det bare sånn. Jeg bare ødelegger hele senga. Men du har sett. Se på dette nydelige hotellet. Her sover jeg. Se så flott liksom. Jeg tror dette er sånn litt for fancy for meg. Eller ikke fancy. Dette er for fett. At det er sånn, åh, se på oss. Vi er veldig fete. Så veldig koselig er det to stoler. Det er det samme rett ut. Ja. Rett ut av utsiktet gjør grog optikk. Og... Se på TV-en. Stå på sånne stylter. Så her er det veldig fancy. Så jeg skulle egentlig ikke bli, det er det som er gøy. Jeg skulle egentlig ikke bli i Oslo. Men jeg ble på en middag. Så jeg ser litt rar ut. Nei, grisa. Se på meg. Dette er frokost. Der er Lyko. Jeg ser faen ikke ut. Jeg glemte hårbørste. Det jeg tenkte på nå er så jævlig digg. Bare sånn, jeg glemte deo, jeg glemte parfyme, jeg glemte hårbørste. Wow. Hva tror du de har da? På My Beauty Playground. Kos meg. Ikke se på meg når jeg kommer opp. Halla, Funky! Velkommen! Nei, Gud, nå er du gravid og nydelig, ja. Å, du er flott. Se på deg, ja. Du må slå ballongen. Hallo? Nei, klarer du ikke. Du må slå ballongen, for det er sånn greie her. Ja. Å, se på Funky. Står og stirrer ut mot Karl Johan. Gud, hvor fint det er her. Dette er første gang du er faktisk i Lyko-butikken. Det er hyggelig, da. Det er veldig hyggelig. Vet du at jeg åpnet denne butikken? Jeg gikk ned den jævla trappa du kom i sted, og der sto det en folkemengde her ute og applauderte meg som jeg var fuckings dronning Elisabeth den andre. Jeg så det på story. Det... Så det på story? Synes du var tjukk og rar? Nå skal jeg fortelle deg mine forventninger til denne dagen, vil du høre? Ja. Du har invitert meg hit, og det jeg har sett for meg er at du skal gi meg en dag der jeg får alt jeg vil ha. Frisør, ansiktsmaske, at du behandler meg som en dronning siden jeg snart skal føde. Ja. Det er akkurat det der. Det er det. Det er ikke det. Du kan få en ansiktsbehandling, det kan du. Ikke ta på produktene. Det er farlig. Men vi skal bort til denne avdelingen her. Du må slå ballongen. Morten sa... Hvor du skal, og så trodde jeg at dine butikker var på Oslo City. Og så sa jeg at jeg skal på Oslo City. Så sa han, vær forsiktig. Og så spurte jeg, hvor er jeg? Fordi jeg er kjent. Men kjennelse kan vi ikke gå på Oslo S. Det er Oslo City. Du kan ikke gå alene på Oslo City, du som er gravid og jævlig. Tenk så jævla nedre da, hvis du hadde født på Oslo City. Gi meg behandling. Dritpen. Hallo, unnskyld. Unnskyld dere som jobber her. Kan vi være så snill å få ansiktsmaske? Ja. Jørgine ser ut som et naut. Brazilian. Hun er folkets favoritt. Igjen. Ja, men hun er en favoritt, absolutt. Hva vil du ha? Hva jeg kan få. Det, hva kan vi få? Jeg er jo frisøren her. Du er frisøren? Hvis vi gjør noe med håret, så er det meg. Og så er det Elin. Mm. Hår og hud. Honey, your choice, okay? I'm treating you. Okay. I'm treating you. You can do whatever you want. Vil du ha frisør? Ja. Ja, ikke gjør noe drastisk, men bare sånn... Klippe håret. Skal du klippe det? Vet du ikke. Ja, det er mye, vet du. Noe som gjør at det ser tynnere ut. Kan du gjøre det? Jeg slanker den frisyren. Jeg slanker frisyren. Kunne bare tatt og kortet litt sånn veldig på sidene. Ja, ok. Du har veldig fint hår, da. Takk. Men sånn mye. Da kan du sette deg i frisørstolen, da, jenta mi. For da kan du på en måte bare sitte der. Vil du ha en kaffe, te? Ja. Ja, du kan ikke drikke kaffe. Overraske meg, Vegard. Ja, det er jo på en måte ikke. Det er ikke så mye å overraske meg. Det er en espressomaskin her. Te, var det det? Kan noen lage te? Kan dere det? Jørgine, vi har te. Du skulle... Ja,
Unnskyld, ja, sorry. Ok, jeg må lage te. Faen. Jeg kan bare si at jeg synes det er en skam at du ikke har en sånn. Hva er det for noe? Nei, du, mener du det? Det er en womanizer, alle har jo den. Alle har ikke den. Jo, det, alle har den. Du tar den på klittet, det er en sånn sugekopp-effekt. Hva er det til ditt produkt eller noe sånt? Hvis, du, hvis det der hadde vært mitt produkt, jenta med, så hadde det vært millioner. Det hadde jeg fått mer enn bare... Da hadde vi vært i Cannes, akkurat nå. Vi er i Cannes, Johan. Det er veldig deilig, altså. Nå må du kan bruke den mens du har samleie med Morten. Den tar du på klitta. Ja, jeg skjønner. Ja, men det er veldig deilig altså. Det er et veldig populært produkt. Jeg har hørt om det. Kan ta på nesa. Du kjenner det hvis du får den på klitta. Du vet om noen skal teste den der? Nei. Herregud. Slutt å skrøn. Ja, det jeg tror da. Hvis jeg skal være helt ærlig, og hvis jeg skal være på, og hvis jeg gir deg råd, som jeg pleier å gjøre. Let's just chop it off. Let's just be bold and beautiful. Vi går short, liksom. Du skal ikke ha det kort, for ikke så lenge siden jeg legger. Det var sånn veldig kort. Nei, hadde du tid? Ja, ja, det hadde du faen meg. Det var en dag du bestemte deg for det. Du, gi jo sånn veldig sånn god sånn hodebunnsmassasje. Kan jeg få en facial? Absolutt. Jeg er så diva. Nei, gjorde jeg det. Ja, var det diva. Klarer du det alene, eller? Ja. Uff. Det er kjempen. Jeg er så glad i deg, Jørgen, men du aner ikke. Du aner faen ikke. Slutt å si lykke til. Det gjør jo ikke vondt, liksom. Nei. Du bare, lykke til. Ja, kos. Å, jeg skal inn her. Nei, men hva i helvete? Det er jo et kammer. Nei, nå ble jeg redd. Men legger meg ned her? Ok, nå må jeg få noen til å filme dette. Tiri. Hvor er Tiri? Jeg får noen til å filme meg her inne. For jeg skal jo legge meg ned og være veldig sånn nydelig. Jeg er litt redd for den som skal opereres. Du skal ikke fjerne galleblæra mi uten at jeg vet, eller? Nei, nei. Det er bra, for det orker jeg ikke. Jeg spør sånn at den ikke holder meg. Får du ikke hva en stil skal få med? Nå får jeg hårnett. Åh, det ser så fint. Nei. Ser så vakker. Nei, nå ser det ut som jeg skal fjerne galleblæra, det var ikke helt. Jeg har aldri tatt en facial før, bare så du vet det. I'm the first. Ja, du er den første, du popper facial-jomfru innen min. Du finner du bare på øynene, det ser jeg. Nei, jeg har flaks. Jeg har flaks for at jeg er veldig dårlig på at jeg bruker litt Henriksen. Oi? Ja, ja, men nå er jeg jo sponset av Lyko, så det er klart at Henriksen kommer. Og eliksir. Ja, men jeg synes jeg ikke hører noe skummelt ut. Det er veldig sånn, ja. Åh, heksebrygg, eliksir! Det er ikke jeg gøy, men nå, Beng. Du er kjempegøy på grunn av det. Det var bra lys, da. Nydelig. Er det bra lys? Mhm. Veldig bra. Nå går jeg ut. Nå må to hente en skål med vann. Ingen vet hva skal du gjøre. Jeg er redd. Hva er det du har i nå? En cleanser. I have a cleanser in my face. Mm. And it looks like sperm. It does. Mm. Hva er det jeg får nå? Nå får du en maske. Jeg får en maske! Mm. Jeg sendte snap til alle vennene mine og sa, ja, da ryker blindtarmen da. Og alle bare, hæ, nei? Jeg bare, fy faen, dere er så dumme. Tror du at jeg bare er sånn, blindtarmen skal fjernes, elsker dere. Mm. Det er jo ikke sånn på en måte, hvis blindtarmen skal fjernes, så er det en stor prosess. Ha det. Would probably be crying. Ja. Filmet bare hvor lenge uten at hun sa noe. Nå har jeg serum i trynet, og jeg bare, herregud, nå skjer det noe med serum. Nå er det noe etser huden min opp, og bare, det er håret ditt. Jeg bare, herregud, ok, kjeft på meg da, for jeg trodde at du etsa i huden min. I would never do that. It felt like it, and I was scared. Slutt å stå der ute og stirre på meg. Ikke stirre på meg. Hva? Ikke stirre på meg. Åja, nei, det er super. Jeg bare tuller at du kan styre. Facial is done, and I feel brand new. I'm glowing, and I'm feeling myself. Åh, se på den gløden da. Tusen hjertelig takk. Sorry. Det bare går fra deg. Det som skjer nå, jeg må bare inn her og prate litt. Det som skjer nå, nå skjer noe jævlig gøy. Fordi, nå har jeg fått lov til å gi Jørgine en gave. Og, jeg blir nesten litt rørt. Og den gaven blir
en fuckings womanizer. Åh, oh, Liberty, the original. Ulgine har null sexleketøy, og den her er en fucking gavepakke. Klittet hennes skal pulsere. Halla, Funky! Hei! Du, jeg har en gave til deg. Få se. Er du klar? Ja. Du skal få denne av meg, fordi du trenger det. Det er jo Morten trenger det. Oi. Vær så god! Tusen takk, Vegard! Ja, du skal ta den på klitta, det blir kjempegøy for deg! Du er den eneste vennen jeg har så mye med samme ting. Ja. Jeg er veldig opptatt av deg, Morten, sitt seksliv. Husker du ikke, jeg driver å spørre hele tiden, vet du? Jeg spør jo om, på en måte, detaljer og hvor ofte dere har sex. Tenk om at du blir sjalura. Nei, det orker jeg ikke. Ikke begynne med det. Det der handler om deg og din orgasme. Tenk, du kommer til å komme som et jævla uvær. Vi skal facetime med det. Nei! Salt of the beautiful. Hva er det? Åja, mye penere fra den siden. Woohoo! Se på meg! Woo! Herregud, det ble dritfint! God, you look beautiful! Jeg fikk sånn akutt hete, så. Jeg var gravid, vet du. Skal du fortsatt være med på fødselen? Ja! Jeg har ikke ombestemt meg, selvfølgelig. Jeg har ikke ombestemt meg. Du har aldri kult. Var det jeg som drev å putte fingeren i rumpen? Eller var det noe mer vann mot meg? Åh, det lukter godt! Det lukter jævlig godt! Åh, fy faen! En veldig fancy hårtørrer fra Dyson. Det er akkurat denne kjolen klær faktisk litt godt, men... Jeg reagerer med kurven da, nå skal du få lov til å plukke deg etter hva du vil. Ok, men hva vil du ha? Nå må du gå... Nei, nå har du fått womanizer allerede da. Jeg har lyst til å føle meg som Will... Nei, Grace. Will and Grace. Hva faen for det er en referanse? Du er så gammel. Jeg har lyst til å føle meg som hun der, han imot i brøstet. Nei, jeg vil at du skal si sånn, oi, Jørgen, jeg ser at du har litt sånn tørr hud, du trenger en ny øyekrem. Jeg vil ha en sånn type venn. Ja, det er jo på en måte ikke, jeg vet jo ikke noen ting. Men du, eliksir, for det jeg tror du trenger sånn, det er sånne pads, og så er det sånn naktil. Den er det noe alle har. Hva er det for noe? Det er det ingen som vet. Har du ikke prøvd eliksir? Jeg tror jeg har hørt om det. Jeg tror jeg har hørt om det. Husker du når du sendte meg til den kvisedama på den med Logic? Du ba meg gå på skøyen og inn til henne dama, og jeg satt der og hadde møte om huden min. Og hun bare, jeg gjør Gina sendt et. Jeg lurer på, jeg ser på det da, og det ble notert. Vi gjorde ikke noe med huden, og det var sånn planleggingsmøte på hva vi skulle gjøre med huden min. Jeg ble jævlig redd. Nei, vi går her. Vi går ned. For det er masse fint nede også. Vil du ha noe smikk? Jeg vet liksom ikke hva du skal ha til huden din. Er dette hudtoner? Nei, kanskje ikke. Jeg føler at du ikke kan det. Kom, Hibi. Du kan ikke ta på deg glitter nå. Hva da? Det ser ut som du skal på rave. Herregud. Det vi kjører på med nå, det er at vi kjører på med noe Kevin Murphy. Kevin Murphy er alltid en bankers greie. Så tar vi en sånn, en sånn. Kjempebra, nå ser kurven fin ut. Ok, men da er vi ferdige. Takk, Lea. Ja! Se, nå er du så fornøyd skole på! Det ser nydelig ut, liksom. Det ser nydelig ut. Fantastisk. Da går vi. Takk for i dag, da. Takk for i dag. Elsker deg, ha det!